Så jeg har med meg noen ledninger her, for det er jo bare elektriske greier, så det er veldig lagelig. Jeg er så flinke disse karene som er eksperter på det, for vi skulle skyde helt inn til hytteveggen, og da var det viktig å ikke blåse vekk hele hytta, vet du. Men det kunne de, og vi la på fine, svære matte, så det var, hadde gravmaskinen som løftet på plass deg, for de var tunge. De var sikkert mest 28 meter lange og en 3 meter brede, og så 3 tjukke lag med dekk, gummidekk, traktordekk. Så de vok noen kilo. Men jeg tenkte på det bildet som er her når vi taler om Guds ord og møter. Så har vi jo opplevd mye fint opp gjennom årene. Og vi som har opplevd å stå i mange, mange veger, mange, mange måneder på en plass, vi ser hva Guds ord har gjort. Og da tenker jeg på et fint bilde. Når vi holdt på her i går og borde, så var det jo noen som gjorde det, og var med på det. Og i dag, når vi skulle ha en til å la, så var ekspert, så sa han, du må ikke ha i mer enn det, og så fylte han litt grann av, ja, sand og litt grann av grus, og så la han en dynamittgubbe litt høyere oppe, en stor ladning i bånd, og en høyere oppe, og så la han på litt grus til, og så la han en enda høyere oppe. Sånn at det gikk veldig sunt. Ikke det, du smelte han i bånd, og så var det noen svære blokker oppe, så du ikke kunne rå med. Nei, nå gikk det så veldig fint. Det gikk i hakk, i hakk, i hakk, i hakk. Så smått var det, og lettvint var det, og gravet det av etterpå. Så det ble helt sprengt. Og da tenkte jeg på, hvordan er det i en forsamling? Hvordan var det rundt? Jo, det var noen som hadde borret. Det var noen som hadde arbeidet der, i den bygda. Og det var tungt arbeid. Og det var slitsomt, og du måtte kanskje holde på i mange år, holde på lenge med å borre. Ha møter og be til Gud. Så det var borrearbeidet for bygdefolket og på hjertene hos mange som en samtalte med. Og så kom altså ladningen. Da fikk en være med og legge inn Guds ord. For det er det som er dynamitt. Det er Guds ord som er dynamitten. Og der var det veldig viktig å la på rette måten, så ikke en blåste hele greia til himmels, eller sånn skaut, så det ikke var noen ting som ville røre på seg. Og en smelte av salver. Det måtte altså være nøye på det. Og så kom han karen med et merkelig apparat, som han sveivde litt på sånn. Og så borti med ledningene, og så trykte han bare på en knapp. Og så gikk salva i lufta. For det var jo strømmen som gjorde at dynamitten, eller tennsatsen, gikk av. Og så eksploderte dynamitten. Og da tenkte jeg på, ja, men det er jo sånn det er når predikanten kommer. Så er det han som får mange ganger være der i bygda, og oppleve det, at det er noen som har borret, det er noen som har ladet og gjør klart alt ihop. Og så kommer predikanten, og han får bare trykke på knappen. Og så bryter vekkelsen ut. Men hele arbeidet er gjort på forhånd. Han er riktig nok med på å forkynne Guds ord, han også. Men hele grunnlaget, det er gitt på forhånd. Og da tenker jeg på hvor viktig det er. Helt ifra søndagsskolearbeidet og barnearbeidet og ungdomsarbeidet. Og opp i familiene, når familiene kommer med alle sine til møtene. Og opp i manndommens år og styrke, og inn i de grå hår. Så det er vidunderlig godt å få være med. Og derfor holder vi på å forkynne Guds ord. Vi vet at det kan føre fram til vekkelse. Det kan sette folk i frihet. Og så er det sånn med Guds gode hellige ånd, at du vet aldri hvor tid han når inn med ordet. Så den sjel får, vi får kalle det stikket. Ja, så blir de nådd. Og så våkner de opp. Og så får de kallet. Og så blir de
grep ned. Og så blir de overbeviste, som Romerbrevet 10 sier det, at du blir overbevist av ordet du hører. Forkynnelsen av Kristi ord overbeviser. Så troen kommer til de og tar de til fange. Og så gir de seg over til Jesus og spretter liv. Og så får de begynne å legge kursen imot himmelen. Takket være det var noen i forsamlingen. Og når jeg har med meg dette her, disse bildene her, så er jo det bare illustrasjoner til oss. Jeg skal lese litt fra Hebreerbrevet, og da tar Hebreerbrevet for seg 2. Mosebok, det 25. kapittel, og 3. Mosebok, det 16. kapittel, hvor det står så mye om tabernaklet og om ypperstepresten. Og det er jo noe av det vi kanskje er mest kjent med og glad i når vi åpner vår Bibel og får lov å dele ifra dette. Så nå skal vi lese litt ifra den 9. og 10. kapittel av Hebreerbrevet. Og da vil jeg bare begynne med vers 11 i Hebreerbrevet, den 9. kapittel, og vers 11 i Jesu navn. Men da Kristus kom som ypperste prest for de kommende goder, gikk han gjennom det større og fullkomnere telt, som ikke er gjort med hender, det er som ikke er av denne skapning, og ikke med blod av bukker og kalver, men med sitt eget blod, en gang inn i helligdommen, og fant en evig forløsning. Og så fra det 10. kapittel, så leser vi fra vers 11 der også. Hver prest står daglig og gjør tjeneste, og bærer mange ganger frem de samme offer, som dog aldri kan bortta synder. Men han har frembåret ett offer for synder, og har deretter for alltid satt seg ved Guds høyre hånd. Og nå venter han bare på at hans fiender skal legges til skammel for hans føtter, for med ett offer har han for alltid gjort dem fullkomne som blir helliget. For det vitner også den hellige ånd for oss. For etter at han har sagt, dette er den pakt som jeg vil opprette med dem etter hine dager, så sier Herren, jeg vil gi mine lover i deres hjerter, jeg vil skrive dem i deres sinn, og deres synder og deres overtredelser vil jeg ikke mere komme i hu. Det er et forunderlig budskap, og jeg har lyst til at vi skal takke han for det, først av alt vi gjør. Takk, himmelske Far, for vi får lov å dele disse guddommelige sannheter. Og takk for du sendte din kjære sønn, Jesus Kristus, som med sitt blod ble den soning som måtte til for at vi skulle bli forlikt med Gud. Og så takker vi for at det brakte oss inn i en forunderlig situasjon som barn av Gud, å være frikjent fra all synd. Å være frikjent fra all dom og forbannelse, for tid og for evighet, så får vi lov å være representert i himmelen, satt ved majestetens høyre hånd i Kristus, som Efeserbrevet 2 vitner så herlig om. Og vi takker for disse sannheter, er gitt til alle de troende, at de skal få fryd og glede seg, over en fullkommen frelse, at alt som gjøres skulle er gjort ved deg, Jesus, ved ditt blod, på Golgata kors, en gang for alle. Du fant en evig forløsning, og vi priser deg for det. Velsigna hver enkelt som er kommet, slektene og familiene våre, og Varhaug og Jæren, Jesus, og de mange, mange forsamlinger som er her, unge og gamle som samles om ditt ord. Og vi ber Jesus om at du må få tenne hjertene i brand,
så vi kan bli sjelevinnere og være med å forkynne ditt navn, så mange kan bli frelst, løst og berga. Det ber vi om. Velsigna disse dyrebare minutter for oss. Amen. Jeg har veldig lyst for å ta frem akkurat det som her ligger skjult i Guds store forbilder. Og da har jeg lyst til å begynne med i det andre, nei, i det 12. kapittel av 2. Mosebok, så ser vi at Israels folke går ut av Egyptens land. Og Gud sa, når jeg ser blodet, skal jeg gå dere forbi. Så da var stedfortrederen lammet død for alle hjem som hadde strøket blodet på dørstokkene. Og så var de trygge inn forbi der. Selv om de ikke følte seg trygge, så var de det. For stedfortrederen var død, og Gud sa og bandt seg til sitt løfte, at når jeg ser blodet, da skal jeg gå dere forbi. Og slik er det for en troende som får sette sin lit til Jesus, så vet vi det at Jesu blod er nøkkelen til himmelen. Både for den som får sette sin lit til Guds sønns blod, men også for Gud, som hjemme i himmelen har fått blodet hans lagt på nådestolen, som vi leste, og vi skal komme litt inn på det. Og derfor så er jeg så takknemlig for disse gamle sannhetene. Men når vi går videre, når Israels folk er faret ut av Egypten, så kommer vi til noen merkelige greier. For faraos hær satte jo etter de. Og de kjørte med hest, så det gikk litt fortere enn å gå til fots. Og de nådde jødefolket igjen. Og så sier altså det 13. og 14. kapittel som skildrer dette her i 2. Mosebok, så sier det så fint at Gud åpenbarte seg i en mørk sky og skystøtte mot egypterfolket. Så det var sånn for deg at de kunne ikke få gjort noen ting. Da ble kolmørkt. Men på andre siden, der var det lys om dagen. Der lyste Gud for sitt folk. På samme tid, i denne forunderlige skystøtta, så var han mørke og mulm for egypterne. Og så var han lyse dagen for sitt folk. Og det er godt at det er Gud som gjør det på denne måten. Og det ble stor forvirring i egypterflokken, og han slo selve hjulene av akslingene, så det ble helt kaos, vet du, i mørket der. Så de ble altså skikkelig forsinket. Og samtidig så leser vi denne forunderlige setningen når Gud sier til Moses, hvorfor roper du på meg? Hvorfor roper du så høyt, Moses? Men Moses hadde ikke sagt et ord når vi leser i kapitlet her. Men hvor ropte han? Han ropte i sitt hjerte. Der sto han foran folket. Og der var et stort hav framfor han. Og så var nøden så stor. Men ingen nød er for stor når du vender deg til Gud med den. Og så sier altså Gud, hvorfor roper du så høyt på meg? Hvorfor roper du til meg? Rekk staven din ut! Og det var det som ordren gjaldt. Så skal jeg åpne havet for deg. Jo, jeg skal si at vi finner dette flotte. Kanskje jeg skulle finne det opp til deg, så du har det helt nøyaktig. Det 13. kapittel, så har vi mye om skystøtten i 2. Mosebok 13. Og så får vi for eksempel i vers 24 av det 14. kapittel. Ved morgenvaktens tid skuet Herren ned fra ild og skystøtten
på egypternes leir. Og så videre. Og så kommer all denne skildringen inn her. Så det er mange herlige vers gitt oss. Og så kommer underet. For der står det ikke 600. Jo, der står riktig nok det at det var 600 mann som gikk ut av Egyptens land. Foruten kvinner. Og når du ganger opp 600 000 mann med en kvinne hver, så har du 1,2 millioner. Foruten deres barn og alle fremmede som dro ut sammen med dem. Ja, da kan du begynne å lure litt. Var de 3 millioner, eller var de 4, eller var de 5 millioner? Det er ingen av oss som får noe svar på det, for vi vet ikke hvor mange barn det var. Men det var litt av en flokk. Og du kan tenke deg at de gikk ikke ut i havet i gåsegang. For da hadde de holdt på og gått lenge. Hvis de skulle virkelig gå ene til en. Nei, her stilte de opp på havets sand i full bredde, vet du. Og så gikk de ut, alle på en gang. Så havet var ikke bare åpnet på en liten smal stripe, som vi ser mange ganger. Der står at Gud lot en østenvind fare over havet og blåste det tomt. Så der var breddet til å gå over. Og da kunne det gå noen millioner over på noen få nattetimer. Og det gjorde de. Og når egypterne kom til seg og så at Israels folk er jo vekk, og havet var åpent, og de forsto at de var gått ned og nesten var kommet til andre siden, og så satte de etter dem. Og så kjenner vi historien. Hvordan Gud veltet havet inn over det igjen. Og de druknet. Hele hæren, hele faraos hær, druknet med mann og hest. Og da stilte Israelsfolket opp på andre siden og begynte å synge. Og det er jo slik i den kristne forsamling. Det er bare der de synger i dag. Og jeg håper vi kan fortsette å synge så lenge vi er på denne jord. Men tenk når vi kommer hjem til himmelen. Da sier Bibelen vi skal virkelig synge. Så sangen skal altså følge Guds menighet. Men der på bredden, da stemte Miriam i først Moses sin søster. Og så kom kvinnene med. Og så kom mennene med. Og så kom barna med. Og så sang de Herrens pris. Og det skal jeg love deg, det var nok virkelig en lovsang, en jubelsang. En takkesang til ham. Og da ser vi hvordan Herren virkelig har demonstrert allerede sin omsorg. For menigheten, for Israels menigheten. Og det samme gjør Herren i dag med alle sine troende. En forunderlig omsorg. Nå er vi i Hebreerbrevet, og i Hebreerbrevet 12, som han åpner med så fint til begynnelse her, så står det at nå må du ikke ringakte når Herren tukter deg og veileder deg og hjelper deg til større rikdommer. For det kan hende at noen må han virkelig ta hardt på. Så det er ikke alltid det smaker oss når Herren behandler. Men han har alltid en veldig flott hensikt med det han gjør. Han griper inn i ditt liv med de mest forunderlige ting, sykdom og vanskeligheter, og gjeld og problemer, og jeg vet ikke hva alt vi mennesker kan komme opp i. Og så vil han at du skal drives til Jesu hjerte. At du skal ydmyke deg og vende deg til Jesus.
så han kan komme inn i ditt liv og dine tanker og åpne opp mye større åndelige sannheter enn du noen gang har sett og forstått. Så Herrens hensikt, det er å adle og odle og løfte frem for oss den storhet som han har å gi og føre deg inn i. Så bli ikke mismodig når du tuktes av Herren, sier Hebreerbrevet 12. Og det er også en side ved Gud som vi allerede her kan se. Så nå vil vi ta en titt her på disse her plansjene. Og kanskje jeg skal begynne med selve formen. For du vet, der står det altså at Gud gav Moses modellen på fjellet. Tabernaklet i himmelen, det himmelske tabernakel som vi leste om i Hebreerbrevet 9. At Jesus bar sitt blod inn i det himmelske tabernaklet. Den fikk Moses en modell av. Og modellen var, den skulle gjæres inne, og gjære om lag så høyt som veggen er her, så du kunne ikke se over den og se inn. Og det var masse støtter og masse fotstykker og mye flott symbolikk i alt det. Vi skal prøve å komme tilbake til det. Og så ser du inne i forgården, så er det et annet bygg. Og det bygget, det hadde Gud gitt til jødefolket. For han sa, jeg skal komme og bo midt iblant mitt folk. Du vet, når de begynte å gå der og vandre, så hadde de det sånn at jødefolket slo leir, og så satte de opp sammenkomstens telt. Så måtte Moses gå ut til sammenkomstens telt, og så kom Gud ned, og så møtte han Moses der alene i sammenkomstens telt. Så sa Gud, nei, det skal ikke være sånn. Jeg vil tabernakle midt iblant mitt folk. Og da skjønner vi uttrykket med en gang. Jeg vil bo midt iblant mitt folk. Og det er det som er det forunderlige med denne her saken her. Du ser det er fire sider. Og på hver av disse fire sidene, så skulle det ligge tre stammer. Tre stammer der, og tre stammer her, og tre stammer der, og tre stammer der. Det ble 12 stammer til sammen. 4 ganger 3 er 12. Så bodde altså Gud midt i midten av hele Israelsfolket som leiret seg rundt ham. Og så beviset på at Gud var til stede. Hva var så det? Jo, han sa det, om dagen skal jeg være der i skystøtten, denne store levende skystøtte. Og om natten skal jeg være der i ildsøylen, i ildstøtten. Og så sa han også hvor han skulle være. Han skulle senke seg ned over nådestolen i det aller helligste. Der var Guds hvilested. Derifra og høyt opp var Gud, og der hvilte han. Og da kan vi se på tegningen her, på hvorfor det var sånn. Ja, hvorfor var det sånn? Ja, Bibelen forklarer oss det. Ikke bare i Hebreerbrevet, men tenk bare på Romerbrevet 3. Og jeg tror vi må lese de versene i Romerbrevet 3, for de er virkelig vidunderlig å ha med seg i denne sammenheng. Så det tredje kapittelet, og det går altså på det aller helligste, og det går på nådestolen. Så vi skal finne det i det tredje kapittelet av Romerbrevet, og fra vers 21. Så leser vi slik. Ja, vi går bare inn på vers 23, sparer litt tid her. Da står det, alle har syndet og fattes Guds ære, og de blir rettferdiggjort, uforskyldt av hans nåde
ved forløsningen i Kristus Jesus. Som Gud stilte til skue i hans blod, som en nådestol ved troen, for å vise sin rettferdighet, fordi han i sin langmodighet hadde båret over med de synder som før var gjort, for å vise sin rettferdighet i den tid som nå er, så han kunne være rettferdig og gjøre den rettferdig som har troen på Jesus. Så hvor er så vår ros? Nei, den er utelukket. Ved hvilken lov gjerningenes? Nei, ved troens lov. For vi holder for at mennesker blir rettferdiggjort ved troen uten lovgjerninger. Og det vil vi komme tilbake og si noe om, for det er det flotte evangeliet. Men se nå. Nå sa altså skriften her at de blir rettferdiggjort uforskyldt av den nåde, av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus, som Gud stilte til skuens blod som en nådestol. Ja, det er litt av et uttrykk, det. Og det er ikke kanskje så lett å forstå det, sånn rent teoretisk. Men nå har vi tegningen her. Så gir han anskuelsesundervisning. Han forklarer det i detaljer. Og da kan vi ganske kort repetere det her. For her er altså omrisset, dette her omrisset her. Denne forgårdens forheng, som er ytterste forheng. For det er tre andre forheng, nei, det er flere andre forheng. Du har porten her, og så har du denne inngangen til det hellige, og så har du forhenget til det aller helligste. Så vi skal peke på hva de betyr, og hvorfor de er her. Men nå begynner vi helt i bånd, for å si det sånn. Så hvorfor har de dette her? Jo, for det var det daglige. Jødefolket som altså lå rundt her. Hva slags mennesker var de? Var de uten synd i tanke, ord og gjerning? Nei. Ja, men da kunne jo ikke Gud bo ihop med synd. Hva gjorde Gud med det? Han sa, nå kan dere få komme her og bekjenne din synd, og jeg skal tilgi og frikjenne deg. Men du får ta med deg et offer og vise at dette her er meg. Slik er min synd og min bekjennelse. Og så måtte de gå inn i porten her med hver sitt offerdyr. En liten jente kom kanskje med en bitte liten dueunge. En flott herremann, rikaksen selv. Han måtte ta med storoksen. Når han kom og skulle forklare sin synd. For både duen og oksen måtte dø. Så når de kom inn her i dette rommet her, i denne forgården der, så var det fullt av prester som tok imot dem. Og presten hadde en skarp kniv. Så kom synderen, og så måtte han legge hendene sine på offerdyret. Og så bekjente han sin synd. Hva det var som var galt. Bekjent synd. Og så tok presten fram kniven. Og så gikk livet. Og så ble offerdyret lagt på brennofferalteret. Og brent opp. Det var en stedfortreder som ga sitt liv. Ja, det er et flott bilde på Jesus. For det var her korset ble reist, for å være i bildet. Korset sto her. Forsoningsalteret, der livet og blodet gikk, der han ga det frivillig, og ingen som tok livet av Jesus. Og så er det et vaskekar her, et stort tvettekar. Og når jeg kom til Israel og fikk se det, så ble jeg litt sånn overgitt.
for det var et stort kar. Og så var det fullt av små kar, små boller ved siden av. Og hvorfor det? Jo, for de tok vann oppi det store karet, og så øste det ut over sine hender. Eller kanskje føtter. De var sølte til av blod, og de plopsa ikke oppi der det rene blod med alt dette grapset. De tok ut litt av det og skylte og vasket seg med. Så tjenesten til prestene, den foregikk i en renselse. Når de hadde drevet med det blodige offeret, så fikk de lov å gå bort og rense seg ved dette tvettekaret. Men Jesus trengte ikke noen rensning. Han var hellig og ren, han. Ja, hva var det da bildet på? Det var bildet på at Gud er rettferdig. Han bærer ikke over med synd. Han skal ha oppgjør for synd. Og slik ble det. For alt det som her skjedde, det måtte Gud legge til side til selve soningsofferet hans kom. Og det var jo Jesus, det. Så her holdt de på og ofret og ofret og ofret og ofret og ofret og ofret. Alle disse millioner. Og så sier Hebreerbrevet ganske enkelt det. Der kom hvert år en minnelse om synd. Og det gjorde på den store forsoningsdagen folket veldig oppmerksom på. Nå skal vi få oppleve hva Gud gjør med vår synd. Det var ikke sikkert de skjønte alt som foregikk her, når de så sitt offerdyr dø. Jo, de skjønte jo det, at han ble en stedfortreder. Stedfortrederen døde i stedet for meg. For Gud kunne ikke ha noe med synd å gjøre, så det måtte bringes soning ved blod. Et stedfortredende liv ble gitt. Og så sier det, så sier Hebreerbrevet 10, det må være klart. Blodet av dyr kan ikke bortta synd. Og da er vi kanskje like langt for mange i tanken. Nei, så sier Bibelen det, som vi også leste her. Så stiller Gud frem en. Så har Gud en som han stiller frem. Den rene og hellige og uskyldige. Og så må vi ta med litt grann om ypperste presten, for vi leste det at da Kristus kom som ypperste prest, så ser vi litt på ypperste presten, hvordan han var. Denne som var type på Jesus. Når Jesus skulle gå inn til det aller helligste, så var det nettopp tjenesten som ypperste presten hadde. Og hvordan var ypperste presten kledd? Jo, han måtte være kledd slik og slik, som 2. Mosebok 16 er det første vi leser om det, når tjenesten kom i gang der ute i ørkenen, men også senere i tempelet. Og så ser vi, hva var det som lå på kledningen? Ja, det var mange ting. Bare for å ta den hvite duken nede, holdt jeg på å si, den hvite underkjortelen. Han skulle bades på soningsdagen, Jom Kippur-dagen, og så skulle han kles opp slik og slik, helt nøyaktig etter Guds forskrifter. Og var han ikke det, så kom han til å dø. I det han passerte forhenget her, ville han dø. Det var to frekke jøder som ville inn der, med sitt offer. Og de steg inn over forhenget der uten å være kledd. Og de døde på flekken. Du fikk ikke en jøde inn bak forhenget etterpå. Å møte Gud slik som vi er av naturlige mennesker, det ville bli evig død. Evig dom. Den skyldige, den synderen som våger seg i sin frekkhet å stige frem uten Jesus. Han er fortapt. Og da er det
vi får alle disse symbolske tingene, og nå tar vi bare de to av de viktigste. Og da peker jeg på domsbrystduken som noe av det flotteste. For domsbrystduken, den hadde tre rekker, og den hadde 12 edelstener med navn på hver enkel av dem. Alle 12, et av jødefolkets 12 stammer. Og så var navnene vendt innover mot ypperste prestens hjerte. De lå altså på hans hjerte. Han bar en domsbrystduk med navnene til jødefolket på sitt hjerte. Og så skulle hver eneste jøde få løfte fra Gud. Og det var, når ypperste presten gikk inn her i det aller helligste, så bar han de med seg. Han representerte hele folket. Han representerte alle syndere. Det kunne ikke gå inn mange millioner der. Og de ville dø også. Bare når han kom kledd slik som han, Gud hadde sagt det skulle være, så kunne han overleve. Og så måtte han ha blodet med seg. Og da ser vi når ypperste presten kommer inn der, så måtte folket stå utenfor og tro det. Vi får altså et forunderlig evangelium. Gud sa til dem, nå skal stedfortrederen din gå inn der. Og så måtte de høre på hva Gud sa om disse ting. Og så trodde de Gud. Og så gjorde ypperste presten det Gud hadde sagt. Og så fikk han komme ut igjen i livet hvis Gud hadde godtatt han og offeret. Og hvorfor kom han ut i livet, og det var så viktig? Han hadde, her henger det noen bjeller, fullt av bjeller, som var vevd på den ene kjolen. Så de hørte det ringla når han gikk inn. Helt inn, så ble han stilt. Han var kommet inn til det aller helligste. Han bar frem blodet som han hadde med seg. Og så hadde han en tjeneste der inne, som vi skal si noe mer med. Men litt til her om ypperste presten. Stedfortrederen deres. Han hadde også 2 onyx-edelstener på sine skuldre. Med 6 navn på hver skulder, står det. For Israels 12 stammer. Og så bar han bokstavelig talt folket på sine skuldre. Og det er akkurat som Johannes 1,29 sier at se der Guds lam som bærer verdens synd. Jesus bar alle sin synd. Han bar bare sitt folks, 12 stammefolkets synd. Når han her skulle passere inn med blodet ifra offerdyret. Og du husker det at det var 2 bukker. Den ene bukken ble tatt inn og slaktet. Og blodet bar ypperste presten med seg inn. Og da ser vi litt på hva som er i det hellige rom først. I forhenget her. Her kunne de gå inn. Og de gikk inn om morgenen og tente ilden. Inne på dette som kalles for røkofferalteret. Og det var foran det aller helligste. Der inne var det ingen som gikk. Bare én gang om året gikk ypperste presten inn. Men de andre holdt på i tjenesten her. Og i det hellige rom så var det en lysestake, en syvarmet lysestake. Og han var bildet på Jesus. Jeg er verdens lys. Så enkelt som det kan vi minnes det. Og så var det et skuebrødsbord. Og det var disse runde kakene, 12 stykker, 6 i hver av disse her, for Israels 12 stammer. Og så var det for jødefolkets representanter at Jesus kunne si, jeg er verdens brød. Jeg er livsens brød. Jeg er livsens brød. Og så vet vi at det var for alle. Det budskapet ga Jesus til alle mennesker. Så forbildene i den gamle pakt på Jesus, de er klare. Og denne ilden som de tok herifra
og bar inn og tente opp hver morgen. Der la de en slags parfyme på. Så det ble en veldig god lukt inne. Når dette steg opp i deres tjeneste, så kjente de den velbehagelige duft. Og det var et bilde på frelsen i Kristus, som skulle være velbehagelig for Gud og for mennesket. Og så måtte de stoppe der. Så kom ypperstepresten inn en gang om året, kledd slik og med blodet i skåla si. Og så kan han ikke gå igjennom. Han må gå bort på hjørnet her. Han går liksom helt bort i hjørnet der, og så står han og letter på forhenget. Han går inn bak forhenget, helt bort i hjørnet, og forhenget, det er helt tett. Og slik var det i århundre etter århundre etter århundre. I tabernaklet og i tempelet. Ingen mennesker kunne komme inn i det aller helligste, for da ville de dø. Og det er en vidunderlig sannhet, det som her er gitt oss. For evangeliet sier at da Jesus døde på Golgata kors, så rev han forhenget i to. Det revnet fra øverst til nederst. Det ble flengt i to, og det ble banet en levende vei like inn til Gud. Det er soningsverkets store resultat. Og vi leste det her i det 10. kapittel av Hebreerbrevet, om at nå var det skjedd noe nytt, for nå kunne Gud gjøre noe nytt. Og når han kom inn her, ypperste presten i den gamle pakt, så stenka han blodet på nådestolen. 7 ganger skulle han legge det inn der, på nådestolen. Og nådestolen, den hadde 2 kiruber på lokket. Og navnet nådestol, det fikk vi jo av Martin Luther på 1500-tallet, når han begynte å oversette det som heter soningslokket. Soningslokket på paktens ark, som var kledd med gull. Og innvendig hadde de 10 bud, Arons stav og krukka med manna. Og så var det lokk på. Og oppe på lokket, der lå 2 engler, 2 kiruber, på kne mot hverandre og med ansiktene mot hverandre. Og så ned på et punkt midt imellom dem. Midt på midten av lokket, der stirret de liksom. Hvorfor det? Jo, for når ypperste presten kom inn en gang om året med blodet fra bukken, så skulle han legge blodet inn der. Han hadde en isopstil, så han stenket det 7 ganger. Han stenket blodet på nådestolen 7 ganger. Foran og opp. Og så sier Bibelen nå forunderlig. De 2 symboliserte Guds hellighet og herlighet, de kirubene. Og Guds hellighet og herlighet krevde lovens krav av de 10 bud oppfylt. Av oss mennesker og av jødene. Men det var jo ingen som kunne oppfylle lovens krav. Men Guds krav var jo hellig. Vår Gud er en fortærende ild mot all synd. Det ville vært ute med alle av oss. Og så gir Gud løsningen. Så det er et forunderlig bilde når vi leser i 9. kapittel av Hebreerbrevet, at Jesus kom inn med sitt blod i det himmelske tabernakel og fant, ikke vant, men der står han fant en evig forløsning. Hjemme hos Gud i Guds hjerte, der selve frelsesverket var planlagt og nå fullført, så fikk han rettferdiggjørelsen som frukt. Og det må vi virkelig se på, for her i Romerbrevet som vi leser, står det 2 ganger at Gud måtte forvise oss
sin rettferdighet. Gud måtte vise oss sin rettferdighet. Hvorfor er det så om å gjøre for Gud å få vise? Da hadde jeg med den der ledningen der og viste deg en ledning. Ja, det er ikke sikkert at alle har vært borti sprengning og alt sånt. Men når strøm går gjennom en ledning, så blir det eksplosjon. Dynamitten går av. Når Jesus kom inn i det himmelske tabernakel med sitt blod og la det ned på nådestolen mellom de himmelske kiruber, så fant han en evig forløsning. Og hva gikk den ut på? Hva var det virkelig som skjedde? Jo, Romerbrevet 3 forklarer det samme som Hebreerbrevet forklarer. Og nå kan vi se ganske enkelt på det, så du får med deg. For ypperste presten, han kommer altså inn her, vår himmelske ypperste prest, Jesus Kristus. Når han stiger frem og legger ned sitt blod på nådestolen, så er Gud for det første tilfreds. Jesu blod, det hellige uskyldige, det tilfredsstiller Guds herlighet og Guds hellighet. Og da sier Bibelen, så senker Gud ned sitt nærvær, og så hviler Gud på blodet. Så nå kunne ildsøyla og skystøtta, den kunne hvile der, mellom kerubene, på et fullbrakt frelsesverk. Og så er det deg og meg det gjelder. Det dreier seg om vår rettferdiggjørelse, for hva er en rettferdiggjørelse? For da står ikke det at da vi ble benådet. Det står da vi ble rettferdiggjort. Og hva er forskjellen på en benådning og en rettferdiggjørelse? Jo, det er så kolossal forskjell at om jeg kjørte på et menneske, og de kunne bli veldig skadd, eller de kunne enda komme til å dø. Og så var situasjonen sånn at dommeren frikjente meg. Og alle omstendigheter var tatt inn i bildet, så var det så mange formildende omstendigheter at jeg ble fri. Jeg ble benådet. Men jeg var sammen med drapsmannen. Det var virkelig en som var død. Det var min skyld at vedkommende var død. Jeg ville jo være en morder. Jeg kunne bli benådet, men jeg ble ikke rettferdiggjort. For rettferdiggjørelse betyr å bli fullkommen frikjent. Som om du aldri har gjort synd. Og hvordan kan Gud gjøre det? Ja, da må vi altså inn igjen i Romerbrevet 3 og se. Gud stilte Kristus til skue i hans blod som en nådestol ved troen for å vise sin rettferdighet. Og hva viser Gud oss når han viser oss sin rettferdighet? Han viser oss en person. Han viser oss til Jesus. Han viser oss til den hellige stedfortreder, til forsoneren, som var uten synd, som var vår stedfortreder med sitt blod, som ble gitt til en soning for våre synder, og så kjøpte han oss fri med sitt blod. Og så kunne Gud være rettferdig når han rettferdiggjorde den skyldige. Det er en rettferdiggjørelse, og vi må si litt til om den. For rettferdiggjørelsen, den skjer i Guds hjerte. Det er ikke alltid du hører forkynt, men slik taler Galaterbrevet, og slik taler Romerbrevet. Og hva er det som skjer? Jo, den dag jeg ble kalt av Gud som ungdom, og lot meg frelse. Jeg skjønte ikke så mye av det. Jeg var bare 15 år, og hadde lite bibelkunnskap og kunnskap fra Guds ord. Så det gikk en stund, det gikk noen år faktisk, før det gikk opp for mitt hjerte, hva Bibelen forklarte, hadde skjedd. Hva hadde skjedd med meg? Og hva hadde skjedd hos Gud med meg og for meg? Jeg hadde de gamle,
De visste hva de gjorde. Vi bøyde kne der på bedehuset. Og så knelte de ned, og så leste de Guds ord til meg. Så sa de en merkelig setning. Så sa de, ser du det? Så leste de og forklarte. Så, forstår du det? Får du tak i det, altså? Nei, jeg kunne ikke begripe det. Men de ba til Gud for meg. Gratulerte meg. Og hadde bøyd kne og ville gi mitt liv til Jesus. Var jeg rettferdiggjort i det øyeblikk? Ja, da skal du høre hvordan Gud regner. Da skal du høre noe vidunderlig. Det er derfor Gud må forvise oss sin rettferdighet i en annen person. Og da kan vi bruke bildet igjen her med det aller helligste. For når Jesus kommer som Guds ypperste prest og bringer inn sitt blod der, og nå får vi forestille oss at vi har nådestolen her, framforbi oss, så er Gud på ene sida, og så kommer Jesus inn, og så legger han ned sitt blod. Han bar inn sitt blod i det himmelske tabernakel og inn på den himmelske nådestol. Du er med på den fordi Bibelen sier det sånn. Hva skjedde da? Når blodet ble lagt ned på nådestolen, så sa Gud, det er nok. Jeg har fått oppgjør og betaling. Ditt hellige, guddommelige blod er gitt til en soning for alle menneskers synder. Det dømmer og bestemmer Gud. Og så kommer dagen da du og jeg ble født. Og så kommer stunden da vi kommer og skal ta imot Jesus. Og hvem må vi til da? Da må vi til nådestolen. Da må vi til Jesu blod. Og da må vi til Gud. For det er Gud som må frikjenne oss. Det er Gud som må rettferdiggjøre oss. Gud har rettferdigheten i sitt hjerte på grunn av det fullbrakte frelsesverk. Men så er det om å gjøre at du kan få tak i det. Så kommer du der, skyldig, fortvilet. Og så sier jeg, Gud, ganske enkelt, vil du sette din lit til Jesu Kristi blod? Til stedfortrederens blod her på nådestolen? Det er blod som ble utgitt for dine synder på Golgata kors. Vil du sette din lit til han og til han alene, så kan jeg frikjenne deg. Ja, nå sier jeg det med mine ord. Men rettferdiggjørelsen er så enkel å forstå. Du kommer der som en skyldig, setter din lit til Jesu blod, og Gud sender deg ut igjen ifra det domsoppgjøret. Rettferdiggjort. Frikjent. Hvis du sier takk, Jesus, at det var for meg. Takk at det var min synd du sonet. Blodet har betalt for min skyld og skam. Alt i sammen. Hva kan Gud dømme da? Når du sier takk, Jesus. Da erklærer Gud deg for å være rettferdiggjort i en annen person. Ikke deg selv. Nei, du blir aldri rettferdig i deg selv. Du vil fortsette å være i gamle Adam, samme stymperen med det gamle kjøt. Men i det øyeblikk du setter din lit til Jesu fullbrakte frelsesverk og blir rettferdiggjort og blir gjenfødt, så får du en ny natur. Galaterbrevet 2 og Galaterbrevet 3 og 4 for så vidt også, taler om den nye natur. Vi blir født på ny, og Gud legger inn en guddommelig natur i alle som tar imot frelsen. Det er litt av et kunststykke. At Gud kan være rettferdig når han rettferdiggjør den skyldige. Det kan ingen domstol gjøre. Da er ikke domstolen rettferdig lenger.
hvis han rettferdiggjør den skyldige. Domstolen kunne ikke rettferdiggjøre meg hvis jeg hadde kjørt på og drept et menneske. De kunne benåde meg, men de kunne ikke frikjenne meg og rettferdiggjøre meg. Men det gjør Gud. Skal vi lese det en gang til? De blir rettferdiggjort, uforskyldt av hans nåde, ved forløsningen i Kristus Jesus, som Gud stilte til skue i hans blod, som en nådestol. Og da er det bare én ting igjen. Tror du det budskap? Tror du det? Du hører det forkynt. Du hører Gud har til og med gitt oss det skriftlig. Tror du Gud? Tror du hans vitnesbyrd om sin hellige sønn? Tror du vitnesbyrd om det blod som var så dyrebart for Gud? At han sa det er intet annet blod som kan rettferdiggjøre en synder. Hvorfor det? For forsoningen er knyttet til stedfortrederens blod. Det er jo det som er selve saken i forsoningen med korset som reises på Golgata. Der kom Jesus som den uskyldige og ga sitt liv for oss, de skyldige. Og så bærer han frem sitt blod til nådestolen. Og så kan Gud rettferdiggjøre den uskyldige. Og så blir du frelst og født på ny, får ny natur og hører Gud til som Guds barn. Så det lyder kanskje enkelt når unge i dag blir stilt på valg, og så spør vi kanskje på en leir, vil du ta imot Jesus? Og så stammer de, ja, ja, ja takk. Og så går de over grensen. Så blir de frelst i samme øyeblikk. Jeg er ikke sikker de skjønner hva som skjer. Men i himmelen er saken grei. Momentant hos Gud. Derfor er det glede i himmelen når en synder omvender seg. Og Jesus sier i Hebreerbrevet 7,25, han kan fullkommen frelse dem som kommer til Gud ved ham, fordi han alltid lever til å gå i forbønn for dem. Og så gjør gjeldende sin forsoning. Han kan fullkommen frelse. Er ikke det litt av en trøst til oss? Og derfor sier Bibelen, se ikke på ditt kjøtt. Se ikke på alt som gjør at du taper. Men se hen til den nye natur som elsker Jesus, som elsker Guds ord, som har behag i Gud. Du har en slik natur, så sant du er født på ny og er rettferdiggjort, så elsker du Jesus overalt. Og hele hans frelsesverk. Og det er en forunderlig sak når Gud er en rettferdig Gud, og vår Gud er en forsonet Gud, og vår Gud elsker synderen, men hater synd. Og så skulle ypperste presten gjøre noe til. Den tjenesten hadde han skulle gå ut derifra og ut til folket. Der sto det mange millioner på utsida. Og de hadde vært inne her og offret sine offer hele året. Og så sier Bibelen det. Så sto de på utsida der og stirret. Helt blikstille så hørte de. Det ringla det i bjellene, og der kom ypperste presten ut. Ut på det ytterste. Ut til den andre bukken som sto der. Og så la han sine hender på bukkens hode. Og så bekjente han, som et syndig menneske han var, sin synd og folkets synd over bukkens hode. Så ble bukken en syndebærer. Det var som om skylden ble lagt over på bukken. Og så fikk han et tau rundt halsen, og så kom der en mann, og så dro han bukken med seg tvers gjennom folkemengden.
og de bokstavelig talt sto med hendene på ryggen og så der han dro bort, der bukken måtte gå, der syndebukken bar bort syndebyrden. Gud ga de anskuelsesundervisning, kaller vi det. Noe som skulle være godt for samvittigheten. Og derfor er det så om å gjøre for Gud å få lede deg inn i Skriften, så du kommer til ro, så du får fred med Gud. Så du kommer til ro der Gud hviler på budskapet om korset, så du kan få hvile der, så du kan takke Gud der, så du får fred i ditt liv og ditt sinn. Og det er herlig å tenke på. Og så gjorde ypperste presten noe til slutt som folket ventet på. Han løftet sine hender og lyste den aronittiske velsignelse inn over sitt folk. Da hadde Gud båret over med deres synder enda et år. Men blod av dyr kunne ikke bortta synder, så synden la Gud til sides til hans sønn kom. Og så la Gud all verdens synd på ham. Og så brakte han den til Golgata og utslettet den. Kolossenserbrevet 2 sier jo det, at han utslettet skyldbrevet. Det som var skrevet med bud, og det som gikk oss imot og anklaget deg. Han avvæpnet alle makter og myndigheter og stilte de frem til spott og spe. Det er nesten så du ikke hører riktig. Det gjorde Jesus i det han viste seg som seierherre over dem på korset. Hvorfor forkynnes det til deg? For at du skal se at din frelse er knyttet til en annen person. Du får se vekk fra deg selv og se til Guds ypperste prest, til Jesus, hva han har gjort for deg. Og så venter vi på hans velsignelse. Og da får jeg si det på den måten. Hva venter vi på? At Jesus skal komme igjen. Ypperste presten kom ut til sitt folk og velsignet dem. Hva venter vi på? Vi venter på at Jesus skal komme igjen og hente hjem sitt folk inn i det himmelske, inn i den velsignelse som skal vare evig. Så det er noen forbilder som ingen mennesker kan ta fra deg. Forbildene er kanskje enkle, og når vi leser det så gjelder det å holde tunga beint i munnen, kanskje. Men se nå her, hvor korset er skjult. Her har du altså oppstillingen av de hellige kar og alt det, og så kommer tverrbjelken. Så var det et kors i Guds gamle tabernakel. Det var et kors fra evighet av. Det vitnet om at en dag skulle Jesus komme, skulle sønnen komme. Som han sa til Abraham i 1. Mosebok 12, i deg skal alle jordens slekter velsignes. Og så gikk jødefolkets historie, og så kom vi frem til dagen da Jesus ble født gjennom det jødiske folk. Og så kom dagen da han gikk til korset og kjøpte oss fri. Og dette budskapet er det skjulte budskapet som vi har i tabernaklet, som vi har i ypperste prestens tjeneste. Det peker på Jesus alltid sammen. Og nå har vi bare begynt, for det er så kolossalt med symbolske ting i alle disse tingene. Men nå kan vi ikke preke mer om det i kveld. Men når du leser din Bibel, så prøv å se for deg hva Gud åpenbarte for Moses på fjellet. Det er det samme som han så gjerne ville at du skulle få del i dag
å se inn i at Jesus er vår eller din himmelske ypperste prest. Da vår himmelske ypperste prest kom, så gjorde han dette for oss. Og vi leser til slutt det som sto i det 10. kapittel. Jeg syns det er herlige vers, det òg. Vi hadde jo denne lange rekka med argumentasjon om hver prest som står daglig og gjør tjeneste og bærer frem de samme offer gang på gang. Ja, men han, sier han. Men han har frembåret ett offer og har deretter for alltid satt seg til hvile ved Faderens høyre hånd. Og det var på et fullbrakt frelsesverk. Og der skal Jesus hvile inntil hans fiender er lagt til skammel for hans føtter, og han reiser seg for å hente sin brud. Og den dagen kan være meget nær. Etter alle tidens tegn så bebuder det han er nær for døren. Og vi fryder oss og gleder oss over at snart så er vi hjemme. Så er vi over, så er livsvandringen slutt. Og så har han like fullt lagt inn et misjonsoppdrag på våre hjerter. Å være med å vinne andre mennesker for himmelen. Ifra familien din av og like til jordens ender. Det er ingen grenser satt. Evangeliet er for alle. Det glade budskap er for alle. Er du med? Er det om å gjøre for ditt hjerte at de andre må få høre? Og vi ser gjennom TV-kanalen som vi taler om nå, hvordan TV kan nå inn til millioner av mennesker. Så takk for, til deg som ber for det arbeidet hvor evangeliet blir sendt via radio- og TV-kanaler til mennesker i den største nød. Så sitter de der og switcher, og plutselig der tales det rett inn i deres situasjon. Og så er Den hellige ånd på plass momentant. Og så åpenbares Kristus for synderen. Og så blir de rettferdiggjort av Gud. Tenk så stort hva vi får være med på. Må Gud velsigne oss til å bruke alle muligheter som legges i vår vei. For evangeliet skal hurtig utføre det Gud har utsendt det til. Så derfor så takker vi for disse illustrasjonene som Gud har gitt i sitt ord. For du jeg skal få lese. For du jeg skal få virkelig kjenne. Å, det er godt å være frelst. Det er trygt å være frelst. Jesus er ved Faderens høyre hånd. Og snart skal han komme igjen. Kan du tenke sånn et budskap i våre dager? Midt i en urolig verden, så eier vi dette og bare plutselig så reiser vi! Vi reiser hjem! For Herrens time er kommet, og Gud sier, nå kan du hente din brud! Så farer vi hjem. Og noen må kanskje gå vei om en mørk grav. Men det er bare vårt kjøtt som skal ligge der. Det skal også få oppstå. Men den troende som dør i troen på Jesus, går rett hjem til himmelen. Momentant i det øyeblikk du dør, så flytter din sjel hjem til Herren. Så vi har mye å takke for. Det er godt å være frelst. Og nå tenker vi kan bare prise han for det. Kjære Herre Jesus, og ditt ord er en forunderlig bok å stanse for. Og vi ber om mye nåde til å lese og ta det til vårt hjerte og fryde oss over hva du har skrevet der. Så vi har fått det skriftlig. Når alle ting blekner og vi kanskje er i tvil og vanskeligheter, så kan vi gå til ditt ord og se vi har det skriftlig. Og det priser vi deg for.
Og så takker vi for at dette du har gitt oss her, det er ordet om rettferdiggjørelsen, som du så absolutt måtte få vise oss, at du kan rettferdiggjøre hver en synder som setter sin lit til Jesus. Så ser du oss i Kristus rettferdig og hellig og ren, bare av blank nåde for Jesus skyld. Og la det bli stort for hjertene våre, og la oss få en tunge som ikke kan tie, så det blir så vi ikke kan la være å tale om det vi har hørt og sett. Men at vi må forkynne ditt navn, like til jordens ender inntil du kommer. Det ber vi om mye nåde til, Jesus. Og så har jeg lyst til å minne deg om vårt land og folk. Og du ser det, Jesus, at det er sterke krefter som arbeider for å lede vårt land og folk bort ifra deg. Og så takker vi for de mange, mange troende mennesker utover i Norge, og for kanalen du har gitt oss på de kristne TV-kanaler og radiokanaler, at vi enda der får være med og nå inn til mennesker hvor ingen kan vite at de sitter og hører seg frelst, takknemlig og lykkelig og glad. Amen.